Velkommen så mye tilbake til Minas habitat. Jeg tenkte jeg skulle bare lage en liten vlogg med litt oppdateringer om hva jeg har gjort i det siste, og litt hva som har skjedd i det siste. Og jeg tenkte jeg bare skulle rive av plasteret og bare fortelle det som har skjedd med en gang, så jeg liksom får det ut av verden. Og det er at for en uke siden så måtte vi avlive lille Beagle, Monty, bikkja vår. Og da har egentlig bare, det har vært tungt, og ja, jeg har bare latt meg selv få lov til å være helt totalt ubrukelig, egentlig. Så det har ikke blitt gjort så veldig mye her på et par uker. Og litt kort om prosessen da. Han har jo vært syk av og på i et år nå. Hatt mye problemer med mage og diaré og oppkast og alt mulig rart. Og det har kommet i perioder, men når de periodene har kommet så har det bare blitt verre og verre og verre. Og nå, nå var det så ille at nå måtte den bare få slippe. Vi har prøvd alt mulig rart, og siste ting vi gjorde det var jo å ta noen prøver som da til slutt viste at han hadde en veldig aggressiv bakterie som ikke gikk an å behandle. Og han var jo bare 3 år. Og det å skulle starte med å skulle leve på kortison eller et eller annet sånt som bare forlenger livet mens han egentlig ikke har det bra, det var ikke vi noe interessert i. De hadde prøvd å behandle en bikkje for det her en gang. Og det hadde tatt et år hvor bikkja da var inn og ut og inn og ut hos dyrlegen og hadde sånne raid, sånn som vi har hatt nå, hvor han har vært kjempedårlig. Og spør meg, så var ikke det dyrevelferd. Så nå er det veldig tomt her, og vi må liksom tilpasse vårt en ny hverdag, egentlig, som kjennes helt rart. Og det er i disse stunder jeg tenker at, vet du hva, jeg skal aldri ha dyr igjen, fordi det er jo et helvete når sånn som det her skjer, og det skjer jo en eller annen gang uansett. De lever jo ikke evig. Så det var det. Jeg gidder ikke å snakke noe mer om det, for da begynner jeg å grine, og det gidder jeg ikke. Nå har det blitt så mildt og fint ute, og da smelter den helt sinnssykt med snø. Så jeg tenker, hvis det fortsetter sånn her fremover, så er det ikke lenge til jeg kan begynne å grave i hagen. Så jeg prøver liksom å fokusere fremover på det positive som ligger i vente, og det er jo veldig mye. Så jeg tenkte vi kan jo ta en liten runde og bare se på ting jeg har gjort. Jeg vet, det er jo kanskje egentlig ikke så jækla mye jeg har gjort, men det er litt. Og så tenkte jeg også at jeg skulle grave ned i den bokashi-jorda som jeg har i bøttekottet, for å se om den komposten eller det matavfallet som ligger nede i jorda har blitt til jord. Noe jeg egentlig ikke tror. Men kanskje noe har begynt å skje nede i bøtta der. Så bare ta en liten rolig vlogg, bare for å komme meg i gang igjen, rett og slett. Aller først så kan jeg vise monsterene som jeg klippte opp i forrige film. Den har jo allerede begynt å få ganske mye med røtter. 3 på den, og har kommet noe ut her. Og de her også har fått litt med røtter. Og det her er vel si halvannen uke kanskje siden jeg satt i vann, så her har det skjedd ting ganske så fort. Samme med Philodendron White Princess. Her kan du se det har kommet litt røtter på de her også. Den her, Marantan, den vokser jo bare som et uvær. Masse svære blader har bare poppet ut her i det siste. Den blomstrer til og med. Så det eneste jeg har gjort egentlig de siste ukene, det er å pusle. Og det tar jeg meg jo aldri tid til ellers, fordi jeg har jo alltid så mye annet jeg har lyst til å gjøre, men nå har det vært tida for å pusle. Så da kom gubben igjen med et puslespill her, som vi har sittet og jobbet med. Oi. Og jo, jeg kan vise, det her er sånn her puslespillmatte, som, hvor det hører til. Det hører til en sånn der rull her, som du kan blåse opp. Og så kan du rulle puslespillet opp, sånn at du kan bare flytte det vekk når du ikke gidder å ha det fremme lenger. Genialt. Og så fikk jeg også søsteren min til julegang sånne her, som du kan sortere alle brikkene oppi og stable opp på hverandre. Utrolig kjekt. Siden sist så har også Monstera Variegata kommet ut med et nytt lite blad. De er jo fortsatt, altså det forundrer meg ikke at det blad her var lite, fordi det har jo tross alt vært vinter, og at det hele tatt kom noe nytt, det synes jeg var ganske sykt. Så den vokser den. Og ellers her så er det masse blader som begynner å gulne på egentlig de aller fleste planter. Men
akkurat det gjør meg egentlig ikke noe som helst. Jeg bare går rundt og plukker de av. Og den stakkars Marble Queen-potos her, den har jo bare ranker her. Det henger noe greier på i enden, men etter min erfaring så vokser alle de bladene her ut igjen når sommeren kommer. Den her har til og med fått et nytt blad. Det der var ganske så lite for noen uker siden. Nå er det kjempestort. Så det skjer ting. Her er det noe gult blad. Der. Men altså, gule blader er helt naturlig. Det skjer. Og ikke noe man trenger å uroe seg for. Selvfølgelig så er det jo lurt å sjekke de for skadedyr. Fordi det var jo sånn hele tripsinvasjonen startet, med at jeg fikk masse gule blad, og så skjønte jeg ikke noe før jeg gadd å kikke ordentlig på det, og der var det masse trips på hver eneste plante. Men det er ikke noe her nå. Her er jo den bøtta hvor jeg gravde ned bokashi i starten av året. Jeg skal se om jeg finner hvor mange uker siden det er. Og det jeg er spent på nå er om matavfall nede her har begynt å omdanne seg til jord. Og det som er greia er jo at det her går jo veldig mye fortere når de er faktisk ute i jorda ute. Fordi da kommer jo masse mark til og hjelper å omdanne det her til jord. Så innendørs så regner jeg med at prosessen går veldig mye saktere. Og det er jo heller egentlig ikke bra å forstyrre det som holder på nedi her ved å grave sånn som jeg gjør nå. Men når man er nysgjerrig da, så må man jo liksom se. Altså her for eksempel, her har vi et kjøttbein. Det kommer jo ikke til å bli omdannet, i hvert fall her inne med det første. Ja, det også er jo bein. Jeg husker heller ikke hvor mye jeg putter oppi her. Her har vi avokadoskall. Det også pleier å ta veldig lang tid. En avokadostein, den også bruker lang tid. Flere avokadoskall. Kan hende at dette her er kjerna til en mango. Det også er jo noe som tar lang tid. Ja, som dere ser så er det jo litt sånn smådeler oppi her. Men til bokashien sitt forsvar så er det ting som tar lang tid å bryte ned. Så utifra det her så må jeg jo si at det aller meste har faktisk blitt til jord, bortsett fra sånne ting som tar veldig lang tid. Bein, avokadoskall, avokadokjerne, eggeskall, og også en sånn mango-kjerne. Det hadde jeg søren ikke trodd. Og etter hvert da, så kan jeg heller bare sile av alle de store bitene og bruke jorda som den er. Så jeg må si, veldig fornøyd med resultatet. Jeg har jo også den svære murerbøtta nede i kjelleren. Der har det jo vært kaldt, eller mye kaldere, så jeg tror ikke det har skjedd like mye oppi der. Her har jeg også satt alle paprikaplantene opp på klesrommet, hvor det tar lang tid for varmen å komme seg inn. Og jeg har også lukket igjen døra, så det skal være litt kjølig her. Nå er det 17 grader, fordi nede i kjelleren så har det jo vært liksom, ja, 10, 12, 13 grader. Og det er jo tydeligvis litt for kaldt for paprika- og chiliplanter. Så jeg satt det hele opp hit, og da har de liksom begynt å vokse litt mer. Det begynte å skje litt mer her. De står da under et lite vekstlys. Skulle nok hatt sikkert litt mer enn det. Men nå begynner det også å bli såpass varmt nede i kjelleren at jeg kan ta dem ned igjen. Her har jeg planta den der kaladiumknollen som jeg fikk i fjor høst. Så det her er første gangen jeg prøver meg på kaladium. For å se når det begynner å spire oppi her. Og her har jeg blodbeger spirene som det ikke har skjedd en dritt med egentlig. Nok en gang så lurer jeg på om det her i det hele tatt kommer til å bli noe, men det står noe under vekstlyset her og vokser. Så kan vi ta en tur på utsida, fordi der har jeg laget meg en liten plantekuvøse. Og der står alle de tingene som jeg har vintersådd, hvor de skal etter hvert begynne å vokse, og også hvor jeg kan da, når det nærmer seg mer vår og at ikke det er veldig mange minusgrader på natta, så skal jeg også forkultivere planter uti der med lokk eller fiberduk på. Så her står den. Da satte jeg bare en palle i bånd, og så to pallekarmer oppå. Og her står alle de vintersådde tinga jeg har sådd. Og etter hvert da så skal jeg også ta og lage et lokk til den her. Snekre sammen et lokk med noe plastikk på, eller
Også bare tre over en fiberduk. Her om dagen så la jeg litt snø oppå de gulrotkartongene der. Og den har jo allerede smelta. Så jeg tenker snart så kommer jeg også til å legge snø over i alle boksene. Sånn at de har det litt fuktig, og at de kan begynne å spire når de vil. Og jeg aner jo ikke når er det egentlig meningen at de skal begynne å spire. Er det nå i starten av mars, eller er det senere? Jeg vet ikke. Men da har de i hvert fall muligheten til å gjøre det hvis de vil. Men så er det jo det at man heller ikke vil lokke de fram for tidlig, da, sånn at de kommer opp en bit, og så blir det plutselig masse minusgrader igjen, og så dør alle sammen. Så her man må bare finne en liten balanse. Jeg tipper at det her kommer jeg til å vite veldig mye mer om til neste år. Jeg har jo også skjønt det at jeg kommer til å lage mer enn ett bed her i år. Altså, vi har jo de. Det kommer til å bli et bed her. Og jeg kommer også til å lage et bed her. Og midt inni der så har jeg lyst til å ha en krakk til å sitte på. Og etter hvert da så skal jeg bare bygge på bed for bed for bed. Og jeg skal også snekre en pallekarmboksaktig ting på hver sin side her, der og der. Og så skal jeg ha en bue mellom de, som jeg skal kle med en klatreplante. Og de boksene skal jo også da selvfølgelig være fulle av sommerblomster. Så det er også et nytt prosjekt som jeg har fått en idé til. Så jeg tenker, nå tar jeg bare hele sesongen som det kommer, så ser jeg hvor mange planter jeg har, hvor mange jeg får plass til. Og lager meg nye bed utifra det. Eller så kan jeg også gjøre på høsten, så kan jeg begynne å grave meg og lage nye bed sånn at de er klare igjen til våren til neste år igjen. I går var jeg og hentet enda flere sånne majonesbøtter. De fikk jeg da hos et sånt cateringbyrå, hvor de hadde samlet opp 8 bøtter til meg. Så da har jeg enda flere jeg kan fylle opp. Og ellers her så er det mengder med melkekartonger som jeg skal ha tomatplanter i. Det er aviser. Enda mer melkekartonger, og i går så satt jeg og fjernet stiftene i sikkert 100 aviser, så de skal være klare. Og dere husker kanskje, jeg fant jo den her, balja, på en bruktbutikk. Og i tillegg så fant jeg også de her på Clas Ohlson. De synes jeg var fine, og så er de ganske store. Jeg husker ikke hvor mange liter det var oppi her, men jo, 35 liter. De bøttene har jeg brukt før til tomatplanter og sånn. De tørker ut med en gang. Så her har de jo veldig mye mer plass. Så de skal ha på verandaen til å ha sommerblomster og urter, salat, litt sånn ting som skal stå på verandaen. Jeg fant jo også ut at nå sitter jeg bare igjen med de. Så jeg hadde jo en hel haug. Men tydeligvis så er produksjonen veldig mye større i år enn den var i fjor. Så jeg kjøpte da disse små pottene som er i samme størrelse fra Nelson Garden. Og de er i sånn hardplast og kommer til å vare i veldig, veldig mange år. Så de er jeg veldig fornøyd med. Hva mer har skjedd her? Jo, jeg har også kjøpt et kålnett som jeg skal ha over kålplantene mine i pallekarm, fordi der kommer det jo små sånne, ja, kålfluer eller kållarver og sånn, og driver og spiser på plantene. Så det er veldig lurt å beskytte de med et nett. Ellers her så har vi reddikene, som jeg begynner å bli litt lei av nå, men de vokser jo faktisk. Her ser vi altså, det er jo faktisk reddiker på vei. Det er litt moro. Her har vi spinaten. Rucolaen begynner faktisk å ligne på rucola. Ser de små bladene der. Her har vi 2 paprikker til, som jeg bare lot stå oppi der jeg sådde alle sammen. Og her har jeg sjalottløk, faktisk. Og de sjalottløkene, de skal jo se ut sånn som det der. De blir jo bare små, sånne små spirer. Så hva den svære jævelen i midten her er, det aner jeg ikke. Altså, hva slags frø er det som har lurt seg oppi her? Det er i hvert fall ikke en sjalottløk. Her har vi tomatplantene, og det har jo gått veldig sent her, nettopp fordi det har vært såpass kaldt. Men jeg tenker det er jo bare en fordel, fordi da blir de kanskje litt sånn kraftige planter. Og jeg har jo fått kommentarer på at så tomater i januar, er ikke det litt tidlig? Og jo da, det er sikkert alt for tidlig, men det er jo akkurat det man hører. Ikke så de for tidlig, og så tenker jeg, ja vel, hva kan skje da?
Hva er det verste som kan skje hvis jeg sår de for tidlig? Det har jeg lyst til å erfare selv, i stedet for å høre det av andre. Se på den. Den var jo egentlig veldig feit og fin. Tjukk stilk også. Og du ser jo, de første bladparene her er jo helt svarte. Helt mørke, og når de er sånn lilla og sånn, så er det vel egentlig næringsmangel. Men jeg har jo akkurat plantet de i ny jord. Eller ikke akkurat, det er flere uker siden nå. I ny jord, og også så har jeg gjødslet de når jeg vannet. Så jeg skjønner ikke helt hva som er problemet. Men det har vel kanskje vært kulla da, at det har vært for kaldt. I don't know. Jeg lar de bare vokse her, så ser jeg hva som skjer. Og jeg har jo også tenkt å så nye tomatplanter nå i midten av mars, cirka. Sånn at jeg kan se hva forskjellen blir. Så det er vel egentlig det som skjer her nede, rett og slett. Og da ble det vist ikke spilt inn noe avslutning og takk for alt. Så da sier jeg det nå. Takk for at du så på, og så håper jeg vi ses igjen i min neste video. Ha det så lenge.